Hallo. Da skal jeg ha en type video da, som jeg på en måte tenkte å ha sånn, vet ikke jeg, sånn hårgreier da. For at jeg tenkte, altså på bloggen sin da, så fikk jeg litt sånn spørsmål om hvordan jeg ordnet håret mitt og litt forskjellig, så jeg tenkte kanskje jeg skulle ha sånn videoblogg nå. Anita sitter bare og ler av meg, jeg skal ikke med henne. Du må ta ned mekken så de kan se deg. Hæ? Du må ta ned mekken så de kan se deg. Åja, ok, jeg kan ta to stikk. Ser du meg? Ja, men ikke ta det med på. Ja. Så da kan vi egentlig bare starte. Jeg bare lurer på hva dere synes jeg kler best da. Som for eksempel sånn. Ok, nå har jeg ikke vokst i håret. Nå er det liksom helt sånn glatt. Uten noen ting i det. Om dere liker det best sånn. Eller om dere liker det med vokse. Og jeg har tre forskjellige sånne type voksgreier. Som jeg pleier å bruke. Den her er fra... Der skal jeg se om jeg klarer det. Ja, den her er fra Vella. Og heter... Shapeshift Dry Molding Gum. Den er veldig bra, den er på en måte ser sånn her ut. Den er veldig sånn... Oi! Den er veldig sånn klissete, altså den er skikkelig sånn stram. Ellers så bruker jeg... fra Sebastian Professionals. En som heter Molding Mood, eller Mud, eller hva det er for noe. Den ser da... sånn ut, sånn helt vanlig. Ellers så bruker jeg Bold Move Dry Matte Styling Paste fra Vella. Veldig bra den også. Oi! De lukter helt utrolig godt. Alle Vella-produktene lukter sånn supergodt. Men jeg liker best den her, egentlig. For den holder seg veldig bra. Jeg synes den er veldig... Ellers pleier jeg å bruke den her, den oransje, for jeg synes den også er veldig bra. Men da kan vi egentlig bare starte da. Nå er det, du må huske at det her er uten voks, og nå tar jeg i voks, så kan dere se. Hva dere synes er best? Hip-hop.com, the hip-hop exclusive. Med voksen også. Jeg har veldig lyst til å høre deres mening om hva dere synes jeg burde gå med. For jeg er litt sånn usikker selv. Noen ganger så gidder jeg ikke å stresse så mye med å ta i voks. Og andre ganger så synes jeg det kan være veldig kult. Så jeg er veldig usikker, så jeg vil veldig gjerne ha deres respons på det. Og forresten, dere har blitt mye flinkere til å gi respons. Jeg er kjempeglad for det, for jeg synes jeg er kjempebra. Så jeg er veldig fornøyd. Men da snakkes vi. Ha det. Hvor er knappen? Men da...